Andre land, som større enn førjar, har nekvar ymsar uiluvsjukur, men hver anstig uiluvsjuka kommer ikke så ofta fyr. Og i Føroyum har vi ikke så nekvar ymsar uiluvsjukur, men vi har nekva helt avvisar sjukur som kommer særlig ofta fyr. Og hvordan blir hetta så til? Hetta en naturlig fylgje av okkara emarskaya oppruna, men òsne til at førjar så langt har vært avbyrdar fra resten av heimen. Fleste føringar og ideer etterkommere etter vutsingon som feste bygg i Føroyum år 825. Hese vutsingarne kom ur Norra og hadde visse kvinner ur Orlande og ur Skottland. Det òsne sannlykt at førisk opprunnafolk hava vært berarar av imenskon uiluvsjukon som tar av tidsi vissar til førjar og så giver vujare til sine etterkommere. Hvordan uiluvsjukur vil arvajar, kommer vi inn om en lilla lød. Jeg tror at vi ikke hadde tilflytting ur ødlen Europa, men bare nøkron famonlandom, uiluvpuljan i Føroyum rettla lydel. Hetta, også til at vi har vært så avbyrd gjer, at vi sutja nekv til onkra avvisar uiluvsjukur, men ikke til nekra ærer. Og hva vil ta sia at uiluvpuljan lydel? Vi skulle bare nøkra atterlig atter, så to i familie vi ødltei som to mødre i bonus. Hetta tog at helt fram til sørst i 1800-tallet var det bare 5.000 uibyggar i Føroyum. Ta var store vante for innanøring, her føringar som var i uttattere familie ved hver annan, gifte seg ved hver nøren og finke seg bøtt selv. Fra 1900-tallet og fram, så vi at uibyggartallet vaks øyelig skjøtt. Og så først som vi tar å finne bedre feriesamband og mellom bygder og ødger, føringar varne minne innanørder, men jo heller ikke lukka tattskilder som vi var i øyne for. Det kan også huksast at stevnene og til at ungfør avbygda tjena var øyelig gau høve for teg å hitte ånder som det ikke var så tatt i familie vi. Selv om vi ikke så tattskild i det, så det alle nødvendige føringar etterkommer etter tøymon som bor her fram til 1900-tallet. At uiluvpuljan lydel, ta mestjer rønt genetisk lydjas vid hverjun øron øyelig negv. Vi øron åren kunne tvær føringar som ikke så tatt i familie vera som sysnabød rønt genetisk. Men altså, mestjer alt dette at vi sjukare som folkesla, og nøy, det vi da lukkavel ikke. Føringar jo hele tidlig frusker og robuster som folkesla, og vi tar en hakre liv i alder enn til dømes okkara grannar i Danmark. Öll menneske rundt Atlanheimen berarar av omlag 120 uiluvfeilun som kunne elva til en alvarsamma sjuk. Det vil si at vi til Føroyum ikke har flere uiluvfeiler enn ærastans i heimen. Trobeløsene i Føroyum særstakur, tog jeg vi så nekv som berarar av de så mye uiluvfeilun som gjør det mer sannlykt at vi kunne få sjuk bøtten sammen. Ok, og hvordan hunger hetta så sammen? Arvelige sjuker vil givne fra foreldre til bøtt og på imenska matar. De sjuknar som vi tar lust inn i heimasyn til okkon, hava allar vujjandi arvagont. Og helt opp til helten av öllumføringon berarar av omkare av hesum sjukna. Ta et baden virur til i mauerløyve, arva til et kopi av öllum uiløvnum fra hverjum foreldre. Vujjandi arvagont inneber at foreldrene til et bad skulle begge tvei vera berarar av akkurat som i uiløvsjuko for at badene skal få sjukna. Vi kunne teka sjukene cystisk fibrose som døme. Her sørger vi at foreldrepær som begge tvei berarar av sjukene. Ta begge berarar, så en 25% chance for at de får sjukt bad sammen. Her en 30% chance for at de får fruktbad, men badene også berare av sjukene, og så en 25% chance for at de får fruktbad som heller ikke berare av sjukene. Om eteldøms berare av CDD, og mer enn mer berare av cystisk fibrose, så kunne vi begge ikke gjøre bøtten sammen som heva æra av hesar sjukt. Saman omtidje så strøyes vi til Føroyum vi nekkar alvarsamar uiluvsjuker som genga ofta atter vekna okkara emarskaya oppruna og òsni okkara luttla folkedel. Chansen så store fyre at førsk bør som finner saman i familie vi kvinnanan, men at òsni begge tvei berarar av en uiluvfeile som gjør at de kunne få et alvarslig sjuktbaden sammen. De gode tøyntene at i det de mest alvarslige uiluvsjukene kjentar, og vi tar tøktene til lattelig å stedfeste der, og òsne til å fyrbyrja dem. Og hetta får vi å snakke mer om i en ørenparst. Vi fela i arvarsjukan, og vi talte at uiluvsjuker skulle kunne fyrbyrjas bedre i Føroyum. Heldig to òsne hetta, så kan du være limer i felanen. Du kan stjes limer inn i heimasynet til okkon av arvarsjukan.fo. Alle opptøkene som vi gjør,
tar vi å finne okkara Facebook-venga og øysene av YouTube.